Hei på deg! Nå jeg et talking head nede I høyre hjørne på den filmen du ser på nå. Talking head, det brukes ofte sammen med PowerPoint slider. Så nå jeg plassert meg inn I en PowerPoint slide der jeg befinner meg nede I høyre hjørne. Det viktig å tenke på når du utformer PowerPoint slidene dine at du har plass til et talking head I et hjørne. Slik at ikke du må flytte på eller komme oppe på tekst I selve sluttproduktet som din video. Her ser vi jo at jeg har forberedt plass slik at ikke jeg må flytte på meg for at teksten skal bli synlig. Av og til må vi likevel gjøre det, og da flytter vi rundt på talking headet. Vanligvis så står det jo nede I høyre hjørne, men nå valgte jeg å flytte meg selv opp I høyre hjørne I stedet for å vise dere dette bildet. Og det også noe å tenke på, det at du bør passe på at PowerPointen din I såkalt widescreen-format, og det bør du også tenke på at I forhold til filmen din, så det mest vanlige nå å bruke widescreen, og ikke den gamle standarden som het 4.3. Vi legger mye vekt på Richard Myers prinsipper om multimediakommunikasjon, og da det kanskje litt rart at vi velger å bruke mye screencast med talking head I våre videoer. For Richard Myers, han sier at denne videoen nede I høyre hjørne, at den kan virke forstyrrende for kommunikasjonen, at den I hvert fall ikke forsterkende. Og han mener jo rett og slett at gitte tilfeller ved bruk av talking head, så ødelegger dette for kommunikasjonen. Vi velger likevel å bruke det, da vi mener at dette bygger opp mellom den personlige relasjonen, mellom deg og den som ser videoen din, spesielt hvis du lager flere videoer, og at det du som læreren til denne studenten eller kursdeltageren. Richard Myers sier også at dette at videoen beveger seg kan være en distraksjon akkurat som bildet. Men Barbara Oakley, som har laget verdens mest populære MOOC, som heter Learning How to Learn, hun legger litt andre prinsipper til grunn, og hun jobber jo med hvordan hjernen lærer. Og hun sier at hvis vi holder på for lenge, så mister vi konsentrasjonen. Derfor sier Barbara Oakley at vi gjerne skal bytte litt plass for å bryte opp distraksjonen I forhold til at studenten da på en måte våkner opp og kommer tilbake I samtalen I videoen igjen. Så her det en balansegang mellom å tenke at det kan være en distraksjon og være en vekker. Vi har ikke nødvendigvis det riktige svaret, men du kan jo se hvordan vi bruker det I vår egen praksis.